Yo, what the fuck? Hei folk, velkommen tilbake til en ny vlogg. Vi har vært på BK nå, vi har kjøpt litt mat her. Jeg tenkte egentlig å gå på Big Bite, men Preben kjøpte på BK, så jeg bare sånn, fuck it, jeg kjøpte to Crispy Chicken. Preben kjøpte, hva du kjøpte? Kjøpte en Bacon King. Så cola, eller? Det er cola. Så sitter vi her på, vi ville bare sitte en plass der det ikke er så mange folk, så vi kan snakke uforstyrret og sånt. Der er vel i nærheten av museet. Og vi tar bare det skjeveste bordet i hele galaksen. Dere har hørt om det runde bordet, det er for så vidt rundt det også, men der er på med det skjeve bord. Det bordet her er gøy. Oi. Blir det skjevt? Ja, Magnus. Nei, klipp ut. Klipp ut Magnus. Jeg vil ikke at jeg skal ta for masse oppmerksomhet av vloggen i dag, men jeg vil bare si til Karsten Juga at han kan suge den. Det gikk i går, så jeg vet ikke helt hvor tid det her kommer ut i forhold til det da. Men dere har sikkert sett vloggen på det punktet her, da vi var i Volda. Og vi hadde en jævlig dårlig plan egentlig, som kunne gått feil. Vi ventet utenfor mannen i evigheter, og endelig så kom han faktisk ut. Vi gikk inn, vi tok passord på at jeg har den faktisk ennå. Jeg er så paranoid over passord nå at jeg bare går med det overalt. Eller passordmappa hans da. Jeg har tatt tilbake Nordic Cross for dem som lurer på det. Jeg gikk inn, jeg endret det til mitt personlige passord. Daniel kan fortsette om han vil, men Kaisen har sånn pretty much ganske heftig sparken. Og noen føler for å ville sende inn en søknad til ny host på Nordic Cross podcast. Skriv det gjerne i kommentarfeltet, fordi at Kaisen er ute, i hvert fall foreløpig. Må mindre av min oppføre til å bli bitchen min igjen, da vi får se. Prøven vil være ny host med det og Daniel. Ja, selvfølgelig. Vi skal bare spise litt nå, og så... Vi tenkte liksom å prøve å få tak i folk, til å henge med oss sånn, venner, som dere har sett i andre vlogs, men vi innser bare at vennene våre er relativt late, så jeg tror ikke at noen kommer til å gidde å komme så tidlig på dag i det hele tatt uansett. Så vi skal bare henge litt rundt byen, og så skal vi gå hjem til meg og game litt eller noe sånt. Og så etter det så tenkte jeg at vi kunne ringe opp folk og prøve å få noen til å komme til huset mitt eller bli med ut og gjøre noe. Så senere i vloggen så skjer det sikkert spennende ting. Folkens, jeg realiserer at vi er faktisk veldig i nærheten av der, vel for noen måneder siden, så kom faktisk Dag Kaisen, da når vi fortsatt var venner. Da kom han hit en dag, da fordi han skulle noe i byen her. Og da filmet jeg en liten miniblogg da, uten Preben dessverre. Jeg hadde ikke kontakt med Preben den dagen, men ja. Og da gikk vi faktisk opp dit, så vi var der. Jeg kan poppe opp i det hjørnet nå, der eller hvor det blir. Link til den videoen, om dere vil se den. Det er litt sånn refleksjon av fortiden, siden vi ikke akkurat er så veldig gode venner lenger, dessverre. Men uansett, jeg tenkte at vi kunne stikke bort dit. Det må være noe symbolsk med at jeg og Preben drar dit nå i en vlogg, etter at jeg filmet en vlogg der med han for noen måneder siden. Så skal vi ta en liten teleport, Preben. Ja. Ok, klar? Og da er vi her, folkens. Så at vi ikke prøver redigeringen til det. Der blir det sånn. Jeg er borte. Ja, vi var jo her med Dag, da jeg pratet litt sånn jævla fun facts om bien og shit. Faktum er at folk ikke er så veldig forsiktige med ild her og sånne ting, og at det er derfor bien er hvit i stein og alt det der. Og igjen, jeg bruker nå her når vi er på veldig vindaktige plasser, rasende plasser, at kameramikken sikkert blir voldtatt av vinden, så beklager for det i så fall. Det er i hvert fall fint vær i dag da, så det var egentlig meldt veldig masse dårlig vær, men det var meldt regn i går når vi dro til Volda, men det er ganske decent vær. Det var ganske decent vær da, nå er det ganske fint vær egentlig. Det er jo liksom å tenke sånn hvor jeg har vist frem av byen på vlogs før, liksom, så vi kanskje kan feste noen nye og spennende plasser. Men jeg kan ikke jeg har kommet hvor store sånn ASV og sånn for eksempel der da. Har du forslag til hvor vi kan gå? Nei, byen er liten da. Ja, dessverre. Det er ikke så veldig masse å finne på her. Ja, Moa blir større, så masse flere folk. Fordi Moa, det er sånn stort kjøpesenter i Ålesund-området. Det blir faktisk Norges største kjøpesenter veldig snart nå. Så ja, det er litt rart at det er her og ikke i Oslo eller noe sånt, som vi snakket om en dag tidligere, men ja, det er litt kult da, i hvert fall. Skal vi bare akseptere at vi ikke får finne noe som er interessant der, og så ikke annet med? Ja. Ja, sikkert gjør det. Every time you cross my mind, you get right under my skin. Am I crazy out my mind, this situation I'm in? And it gets harder just to breathe, feel like the walls are closing
Har du det kjekt, Preben? Regler på det. Ja, jeg har suttet på den før. Jeg tror faktisk at han beveger seg litt av og til. Så kanskje ikke rive den ut. Eller, nei, jeg burde ikke klare det. Han ligger liksom... Jeg vet ikke om den er fast eller ikke, men... Det går bra. Kan du sjekke? Ja, åtta. Ja, det der var ikke en kvekk når jeg kom løs. Jeg skal bare anta at han er på lag med kveksene. Ja, når jeg ikke har sett mer, så vil ikke du sitte her lenger. Greit da. Helt greit. Det blir litt gøy. Heftig cruiseskip her nå forresten, der borte. Hører mange av bygningene her. Sorry, vil du fortelle mer om det? Nei, det gjør jeg. Ok, vi går ned der med vannkanten nå i Ålesund. Er ikke det her som kajak litt leier? Jo. Nå kan man liksom leie en kajak og bare drive om. Ja, jeg ser ikke så ofte folk som gjør det da, men det er kanskje en fin turisting med det. Jeg bare kom på noen folk igjen og sier at det er litt sånn retarda påpekke. Men akkurat nå så filmer vi kano med et Canon-kamera. Det er et Canon-kamera. Ut. Ingenting. Vi møtte på en Trym. Han kom hit for å henge litt med oss. Hva du gjorde i bilen egentlig? Preben sa jeg skulle komme. For en time siden. Og da lå jeg i senga. Så ikke jeg spiste det som kom inn. Du må ikke ta på den da, fordi du er kreft. Du er kreft? Ja, så har jeg hatt skitten da. Jævlig grønt vann. Ja, faktisk. Jeg bader her før. Er det lov å bade her i det hele tatt? Ja. Er det? Det var lurt med det, jeg vet ikke da. Sikkert heftig skitten tatt. Ja, det tenker jeg. Sikkert kreft å være det. Så hva faen sjekk du var der da, parkour? Han ser oransje ut, men ikke vel. Kanskje jeg burde begynne med oransje linse. Burde jeg det? Har du noen planer i dag da, Trym? Ok, jeg og Preben, vi er tilbake her i Winter Mansion nå, som jeg liker å kalle huset mitt. Ikke dømme, har sett alle sammen som alle med. Det er ikke et mansion jeg vet, men jeg liker å kalle det. Vi har litt trimmelstad som noe så. Jeg vet ikke hvor masse klipp i form av det, men han måtte i hvert fall stikke, så jeg og Preben bare stakk hit. Og så, som sagt, da, så skal vi sikkert finne på ting med folk litt senere. Men det var så fint vær i dag, Preben, ikke sant? Ja. Hva skal vi gjøre på i mellomtida da? Ja, vi kan game litt. Chille litt. Game litt. Jeg får litt sånn jævla Doritos og sånt. Å fy faen, what the fuck? It's on me, it's on you.